Hei, hei alle sammen. Her står jeg, Kjetil André Aamodt, tidligere alpinist, sammen med Hedda Berntsen, som en multikunstner innen idrett, og en spesialpedagog. Vi har skrevet en bok som heter «Jeg greier det», for vi synes det viktig å få barna ut av stua, vekk fra iPaden og ut i naturen, og lære seg litt livslang idrettsglede. Ja! Jeg tror kanskje Kjetil og jeg de som kanskje mest glad i å drive med idrett av samtlige idrettsutøvere. Ja. Ja, så vi tenkte at hvis vi da setter oss ned og skriver dette inn i en bok og kommer med noen tips, så kanskje flere barn kan få oppleve at idrett er gøy. Føler jeg for å juble kommet opp her? Ja. Jeg og vi greier det. Vi greier det! Vi greide det! Vi greide det! Vi greide det! Det var gøy! Boken vår som heter «Jeg greier det» er delt inn i to deler. Det er sommersporter og vintersporter. Sommersportdelen den begynner med disse naturlige bevegelsene som Aamodt er veldig opptatt av. For da er det sånn, hvis du utvikler da balanse og forskjellige typer koordinasjon og hurtighet og spenst og styrke og smidighet, det legger grunnlaget for alle andre idretter. Har jeg bedre balanse enn avdankte Aamodt? Det er sånn. 2-0 til Berntsen! Og i tillegg så kommer pedagogikkdelen, fordi jeg har studert pedagogikkmaster og er veldig opptatt av da, hvordan du som foreldre kan legge til rette for best mulig utvikling hos barnet ditt. Når du gir ungen en ball og gir dem et lite tips, og så plutselig klarer de det, så sier de at jeg greier det! Den kommer til å gi dere foreldre god selvtillit i forhold til det å lære barna deres å komme i gang med litt fysisk aktivitet ute i naturen.